anvendt statistikk. Vi er nå under kapittel med ombetinget sannsynlighet, og skal se på det siste avsnittet, nemlig oppsplitting av utfallsrommet omega. Agendaen i denne videoen er, vi vil se altså på oppsplitting av utfallsrommet omega, og det er hensiktsmessig å bruke en sånn oppsplitting i ganske mange sammenhenger. Beviset for oppsplittingen av utfallsrom, det er en kombinasjon av addisjonssetninger som vi har fra kapittel 1, og multiplikasjonssetninger som vi har her fra kapittel 2. Oppsplitting av utfallsrommet kalles også total sannsynlighet. Så da la oss se litt på beviset, og før vi starter på beviset så ser vi på setninger som sånn. Oppsplitting av utfallsrom, den sier at sannsynligheten for en begivenhet innenfor utfallsrommet, det kan da splittes opp i to, der den ene er da, kan du, som vi kjenner igjen, som multiplikasjonssetninger, altså en sum av to multiplikasjonssetninger her nå. Et par kommentarer før vi går til beviset. Her er det altså ingen antakelser, så denne gjelder alltid. Du ser at det ikke er noen antakelser står her, at hvis og dersom så gjelder. Her er det bare rett på sak. Og denne kan også generaliseres til vilkårlig antall oppsplittinger, ikke bare to. Men her har vi sett på oppsplittinger av utfallsrom i to, om du vil. Men vi kan også, som sagt, generalisere det til flere enn bare to. La oss da se på beviset, og la oss se på det eksempelet da vi faktisk gjør bare en to-splitting. Altså, vi har her en begivenhet A som ligger inne i det totale universet vårt, altså utfallsrommet omega. Og vi deler rett og slett den her i to, der vi har den ene halvdelen B1 og den andre halvdelen B2. Så vi har altså delt hele utfallsrommet i to. Da ser du oppsplittingen blir da. At vi har at A-en vår, som er altså den grønne her, den deler vi opp i to, nemlig vi ser på da den blåe delen, som er altså den her, som er altså snittet mellom A og B1, altså der, for B1 er jo hele den halvdelen her, vi har delt det bare i to, mens da snittet, eller og, om du vil, som er både A og samtidig B, det er da dette området her. Og så har vi da det røde her nå, som er i A snitt B2, som er i A og samtidig B2. Det er da i dette utfallsrommet her nå. Det er denne delen her av Venn-diagrammet. Så det er da denne delen. Og det er fullt mulig å dele det opp i den måten der nå. Det er akkurat som et puslespill, at vi kan da dele opp i puslespillbiter, eller ta et ark og rive de to, det er også lov. Da ser vi her at B1 og B2, de er da disjunkte. Det betyr at de har akkurat ikke overlapp. Det er klart at når vi deler opp utfallsrommet i to her, så overlapper de akkurat ikke. Og av den grunn så kan vi da ta sannsynligheten på hele venstre siden om du vil, og da må vi ta sannsynligheten også på hele høyre. Og da ser vi at det her blir da P av A, men da er det her er det samme som eller da union mellom disse begivenhetene, og da ser vi at det her når det er eller, de er da det samme som pluss. Og siden de akkurat da er disjunkte, så kan vi da bruke den spesielle addisjonssetning. Så sier det at når vi har da to begivenheter som da skal ta eller mellom seg, så er det bare å legge sammen i det tilfellet når vi har disjunkte, for da slipper vi å tenke på at vi må trekke fra en overlapp på grunn av dobbelttelling. Da kan vi si at vi trekker fra null her om du vil, da, fordi at vi har disjunkthet. Så da har vi kommet så langt. Men da kan vi igjen bruke multiplikasjonssetninger, fordi at vi ser da at den ågen her, om du vil, eller union her, det er da det samme som den der. Og vi ser da at den ågen der, det er da, bruker multiplikasjonssetninger her, mult-setning, og vi bruker også her mult-setning i den blå overgangen der. Så først så bruker vi da addisjonssetninga, det gjorde vi her,
i denne overgangen der, men overgangen derifra til dit, så brukte vi da multiplikasjonssetninga repeterte ganger. Så derfor heter det oppsplitting da, av utfallsrommet, eller bare total sannsynlighet, som det også heter. Og da har vi bevist den setninga vi skulle bevise. To-tre korte linjer, men vi bruker da en kombinasjon av addisjonssetninga og multiplikasjonssetninga. La oss da se på et eksempel innenfor økonomi. Vi antar at det er en sammenheng mellom økonomisk vekst og styrkingen av valuta i et land. Og vi antar videre at dersom det er høy vekst, så antar vi da, som i dette oppgaven her, at det er 70% sannsynlighet for at valutaen styrker seg. Dersom det er middels vekst, så antar vi at det er 50% sannsynlighet for at valutaen styrker seg. Og dersom det er lav vekst i et land, for eksempel, så antar vi at det er 20% sannsynlighet for at valutaen styrker seg. Det er de antakelsene vi har som er gitt i oppgaven. Det som blir eksperimentet vårt er, og jeg er atter en gang, nå holder vi på å gjøre rigginga og gjøre rammeverket for å kunne adressere konkrete spørsmål i etterkant og gjøre notasjoner. Det er eksperimentet er da, det observerer vi om valutaen styrker seg. Det er hele eksperimentet. Men vi må også da spesifisere utfallsrommet omega, og det ser vi har 6 utfall, der H står da for at det er høy vekst, og at valutaen styrker seg S, høy vekst, og at valutaen ikke styrker seg S not, at det da er middels vekst, og da valutaen styrker seg, og at det er lav vekst, og valutaen styrker seg. Så da ser vi at vi må selv finne på notasjonen, og vi ser her at kardinaliteten til utfallsrommet er 6, det vil si at det er 6 utfall. 1, 2, 3, 4, 5 og 6. Og vi ser også at hvert utfall består av et totuppel. Så da har vi en del av rammeverket. La oss også definere begivenheter, som vi også må gjøre for å komme videre. Og da ser vi at vi kaller H, det er da begivenheten at vi får høy økonomisk vekst. Og det som har H da, det ser vi at det er disse to som utgjør H-en vår. Altså at H er en delmengde av det totale universet. H er en delmengde av det totale utfallsrommet omega. Tilsvarende er også M bare en delmengde av det totale utfallsrommet omega. Og tilsvarende også L her. Lav vekst er altså en delmengde av det totale omega. Det samme kan vi si om S, at valutaen styrker seg. Og da hvis vi ser her, hvor er det S-en? Jo, der har vi en S, der har vi en S, og der har vi en S. Så disse tre karene der, de utgjør da utfallsrommet, begivenheten, som er da en delmengde av det totale utfallsrommet. Så da har vi definert begivenheter H, M, L og S. Vi antar videre at sannsynligheten for høy vekst er 32, sannsynligheten for middelvekst er 51, og sannsynlighet for lav vekst er 17. Så det vi hadde i stad var betinget sannsynligheter, og det vi antar videre at vi har følgende ubetinget sannsynligheter. Og da har vi oppgitt i oppgaven at sannsynligheten for høy vekst var 70% dersom det er høy vekst, så er det 70% sannsynlighet for at valutaen styrkes. Altså, hva er det her? Er det vi vet? Og det vi vet, det kommer da hit nå. Så nå har vi altså oversatt fra tekst og tekst til matte. Så det vi fikk oppgitt i oppgaven om at dersom det er høy vekst i et land, så er det 70% sannsynlighet for at valutaen styrkes. Det er faktisk en betinget sannsynlighet. Og det betinges på høy. Så det her, det jeg vet, er på en måte det vi betinger på. Dersom det er middels vekst, så er det 50% sannsynlighet for at valutaen styrkes. Så da er det her tekst, og det her matte. Og her ser vi at vi betinger på middels vekst, som er altså denne. Og til slutt, dersom det er lav vekst, så er det 20% sannsynlighet for at valutaen styrkes. Så da ser vi at vi betinger på L, lav vekst, som er da 20%, med andre ord 0,2.
Så dette er de matematiske uttrykkene vi har. Legg merke til en ting. Vi har altså de betingede sannsynlighetene. Og vi har de ubetingede sannsynlighetene. Så når vi har bare ubetingede og betingede sannsynligheter, da lukter det litt total sannsynlighet, eller oppsplitting av utfallsrom, når vi har den type informasjoner. Så la oss da spørre noen spørsmål. Finn PVS, det vil si sannsynligheten for at valutaen styrker seg. Og det var en størrelse som vi ikke har, men vi kan regne det ut basert på de størrelsene vi har. Hvilken læresetning bruker vi da? Jo, oppsplitting av utfallsrom. Men nå er det oppsplitting i tre, folkens. Fordi at vi nå har både høy, middels og lav. Så det er en tresplitt. Da blir total sannsynlighet eller oppsplitting av utfallsrom dette. Fordi at vi hadde en tresplitt. Splitter omega i tre her nå. Høy, middels og lav. Da ser vi betinger på høy på den ene leddet, pluss vi betinger på middels i den andre, pluss vi betinger på lav i den tredje og siste. Og da husker vi at vi hadde både de ubetingede, eller nakne om du vil, sannsynlighetene. De var også oppgitt i oppgangen. Det var handelsvis 0,32, 0,51 og 0,17, så vi bare satt inn dem der nå. Vi hadde også de betingede sannsynlighetene, som var de her, nemlig den, den og den. Det var også oppgitt i oppgaven, og det var 0,7, det var 0,51, og den der var 0,2. Og da bare setter vi inn det her, og får altså 0,513. En liten kommentar. Først så bruker vi bokstavformel. Jeg gjentar det her fra en tidligere video, for det er så viktig. Bokstav. Formel. Og to, så setter vi inn tall. Og til slutt så bruker vi kalkis, eller kalkulator, Google, eller GeoGebra, eller tilsvarende. Så du ser at det blir bare en kort regning, men jeg vil ikke at dere skal gå rett på tall. Jeg vil at dere skal skrive opp den setningen her først, for det er ganske hensiktsmessig å gjøre. Så hva er tolkningen av det her? Jo, det er 51% sannsynlighet for at valutaen styrker seg. Så det å finne den one-liner-tolkningen av dette, det er nesten bare å gå tilbake til spørsmålet hvordan det var formulert, og så har vi svaret. Neste. Finn denne sannsynligheten, altså gitt at valutaen styrker seg, hva er da sannsynligheten for at vi har en høy vekst i landet? Altså, finn sannsynligheten for at det er høy vekst i landet dersom vi vet at valutaen styrker seg. Altså, vi sier at vi betinger på at valutaen styrker seg. Hva er da sannsynligheten for høy vekst i det aktuelle landet? Ok, la oss se på løsningen. Jo, men da bruker vi Bayes lov, for vi vet jo at vi kjenner den der fra tidligere deloppgave. Fra tidligere deloppgave, så kjenner vi den der. Og den var 0,7, den ble oppgitt tidligere. Og vi hadde også de nakne, eller om du vil, ubetingede sannsynlighetene for høy vekst og styrking. Og den var da 0,513, som vi husker. Og den der sannsynligheten for høy vekst er da 0,32, som var oppgitt. Så det å finne denne her, når vi kjenner til speilbror. Speilbror, det er altså et uoffisielt navn som vi bare kan lage oss enkle huskeregler selv for å komme på formler og sånne ting. For da lager vi oss egne gode nervelenker i hjernen når vi er aktiv og lager egne huskeregler på hvorfor formlene er og har en god begrunnelse for det. Og da ser du at den der kjenner vi, og var den vi skulle finne, og da bruker vi Bayes lov. Så det er altså 44%, og til slutt, hva er da sannsynligheten, tolkningen av dette? Jo, tolkningen er at dersom valutaen styrker seg, for det er det vi betinger på,
betinger på at valutaen styrker seg, det er på en måte det vi vet. Så er det 44% sannsynlighet for at det landet vi ser på da, har økonomisk vekst. Så er begivenhetene for økonomisk vekst av styrking av valuta, er de uavhengige, er det tilfellet her. Så jeg har lyst til å bare si litt om det før vi går på regningen. For følgende ting, husk definisjonen av uavhengighet. Definisjon av uavhengighet. Så det er uavhengig hvis for eksempel da P av A gitt B er lik P av A. Så det som er strategien nå er å faktisk bruke definisjonen og si det at ok, jeg kaller det her for venstre side og det her for høyre side. Og så tester jeg og sjekker om venstre side er lik høyre side i vårt tilfelle, og hvis det er det, så er det uavhengighet. Så strategi, tester om venstre side og høyre side er like. Det er på en måte strategien. Så la oss da starte. Løsning. Fra oppgave B så har vi at, jo, da fant vi at P av H gitt S, det var 0,44. Og vi fikk oppgitt i oppgaven at sannsynligheten for høy vekst var 32. Og da ser vi her nå, så vi skal skrive opp da definisjonen her en gang til. Definisjon av uavhengighet. Det var at P av A, skal skrive litt finere, P av A gitt B er lik P av A. Og da kalte vi det her venstre side, og det her for høyre side. Og da ser vi her at venstre side, om du vil, er lik den der, er 0,44. Høyre side er lik 0,32. Og siden venstre side er ikke lik høyre side, da er de avhengige. Så konklusjonen er at høy vekst og styrking av valuta, det er en avhengighet der, det er konklusjonen. Og vi da vil også si at vi bruker definisjonen av uavhengighet for å teste om venstre og høyre side er lik, men det kan vi se på som er det samme som å egentlig bruke den spesielle addisjonssetningen om vi vil, multiplikasjonssetningen for å teste. Så om vi sier at vi bruker den spesielle multiplikasjonssetningen, eller om vi bruker definisjonen av uavhengighet, det er egentlig samme tingen, og vi husker at den spesielle multiplikasjonssetningen sier at P av A og B, det er lik P av A ganger P av B. Så vi kunne ha gjort det, og det er flere måter å gjøre det på. Altså, vi kan teste på om det der er oppfylt, og sjekke at venstre side eller høyre side, det er den ene måten å teste uavhengighet på. Så vi kaller den 1. Hvis vi kaller den her 2, som var mer hensiktsmessig i dette tilfellet, så bruker vi altså definisjonen av uavhengighet, som sier at P av A gitt B er lik P av A ganger P. Jeg skal skrive litt finere her. P av A ganger P av B. Så da igjen bare tester vi venstre side og høyre side, og her ser vi at for å teste uavhengighet, så var det da i dette tilfellet mest hensiktsmessig å bruke definisjonen av uavhengighet, men det brukes også veldig ofte den spesielle multiplikasjonssetning for å teste det samme, og da vil vi da teste om venstre side og høyre side, om de er like. Så tar vi oppsummeringen av den videoen her, og ser at dette er altså formelen for total sannsynlighet, eller oppsplitting av utfallsrom, og i dette tilfellet så er det en to splitt av utfallsrommet, det kunne ha vært 3 eller mer. Det er hensiktsmessig å bruke den oppsplittingen del sammenhenger, jamfør det vi så på eksempelet tidligere om økonomisk vekst. Og beviset er, som jeg nevnte, er en god kombinasjon av addisjonssetninger og multiplikasjonssetninger. Det er en god øvelse å se på det. Og den kan som sagt generaliseres til vilkårlige antall oppsplittinger, ikke bare 2. Legg også med å merke til at denne har ingen antakelser, så denne gjelder alltid.
Og til slutt, den kalles også total sannsynlighet. Oppsplitting av utfallsrom kalles også total sannsynlighet.